Jeg heter Odd Magne, er 15 år, går på Valsand skole, og jeg har bidratt med tegning på UKM. Hvordan synes du nivået er blant deltakerne på UKM i år? Jeg synes nivået på UKM er høyt. Det er mange bra bidrag. Hva er det beste med UKM? Det beste med UKM er at vi kan vise at jeg får vist hva jeg har å by på, da. Jeg synes det er moro å være med på UKM. Fordi at det er moro å se alle andre bidragene og sånn. Jeg startet å tegne når jeg var 10 år, tror jeg. Hva er det som er så gøy med tegning? Nei, jeg vet ikke. Har du tenkt å melde deg på UKM neste år også? Ja, jeg vil melde meg på UKM neste år. Hvordan tror du det kommer til å gå i år? Jeg tror det kommer til å bli tøft. Ja, da ønsker vi deg lykke til.